Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi vise dere hva vi kjøpte på IKEA her om dagen når vi var der sammen med Maria og Mari. Det første jeg kjøpte meg var en pute som ikke jeg får vist hele av på kamera engang. Det er en sånn hotellpute som de kaller det. Det her er fra Hampton. Den er 70 x 100 cm, og jeg kjøpte også et putetrekk til, men det er i vaskemaskinen sånn at jeg kan begynne å bruke puta. Men det her er en sånn massiv pute, og jeg bare gleder meg til å legge meg og bruke den puta her. Vi kjøpte også et nytt stekebrett. Vi har en sånn her fra før, men Pia synes vi trengte en til, og det er da 37 x 25 cm. En pakke med pastellfarga sugerør måtte med, for å være litt ærlig. Fordi jeg likte fargene, men jeg liker å bruke sugerør, og de her fra IKEA er ganske store, og de er veldig fine til smoothies. De er jo ikke dyre i det hele tatt. Nei, de koster sånn 10 kroner for 100. Det her er 100 stykker. Så kjøpte vi oss nye biffkniver. Det kostet 29 kroner for 4 stykk, og vi kjøpte da 3 pakker som vi har til 12. De vi har fra før har begynt å falle litt fra hverandre i lime, eller hva man skal kalle det, så... Og det vil man jo ikke, man vil jo ikke spise knivdeler, for å si det sånn. Så da måtte vi ha nye. En sånn isform, holdt jeg på å si. Jeg hadde litt lyst til å prøve å lage litt forskjellige hjemmelaget ispinner i sommer, så da måtte vi ha formene, så kanskje det her kan bli en video eller noe sånt nå. Så kjøpte vi et utvalg av nye sånne stekespader-ting, fordi det trengte vi. Vi trengte en sleiv, halvt øse, en liten visp. Så kjøpte vi en stor stekespade igjen, og to av den her, og de kostet sånn, er det 9 kroner stykker? Ja, det er ikke mye i hvert fall. Fryseposer. Vi kjøpte to av de store her, som da kommer med 2,5 liter og 1,2 liters poser, og så kjøpte vi en pakke med 1 liter og 0,4 liters poser. Fordi det var 3 for 2, så da kjøpte vi to av den største for den vi bruker mest, men vi ville også ha noen av de små. Vi kjøpte oss to sånne, det her er vel egentlig en del av et servise. Vi har tenkt å bruke det som serveringsfat, og litt sånn bilde, ja, de er fine til å ta bilder på, er det jeg prøver å si. Ja. Vi kjøpte også en bolle i samme serien. Til 300 kroner så fikk vi også nytt servise til 12 personer. Det serviset her var kjempefint, og det kommer med teskjer, små gaffler. Aha, jeg klarte å si gaffler. Skjer, gaffler og kniver. Så det følte med, det var mange deler for veldig lite penger. Vi kjøpte også en sånn falsk saveskinns-ting. Det er bare noe vi skal ha liggende over sofaen, og så er det også veldig fint å ta bilder og sånt på, da. Så kjøpte vi to små skåler. De er 9 cm store, bare sånn til når vi lager mat og sånn, så pleier vi å ville måle opp ting i forveien, så da trenger vi små ting. Jeg kjøpte også to på 5 cm, bare fordi at det er veldig greit, pluss at de her ser ut som kanskje kan brukes til eggeglass også, og det er jo kjent. Multipurpose, som de hadde sagt på engelsk. Så kjøpte vi to av de små, jeg tror også det her skal være tallerken, men jeg vet ikke helt, liksom... Sånn hvitløksbrød-tallerken, eller kjøpte-tallerken. Hvis du skal ha en pølsebrød, så kan du legge den oppå her. Men vi synes de var litt kule, vi da. Og vi har jo, liksom, vi elsker jo å lage tapas, for eksempel, da det er jo sånne serveringsting som det her er veldig kjekt å ha. En annen ting som er veldig greit når man skal ha tapas, er servietter. Så vi kjøpte de her, som er sånn vanlige størrelsesservietter med blomster på, og så kjøpte vi den her som er litt sånn mindre servietter med blomster på. Veldig fine. Det var det vi kjøpte på IKEA den gangen her. Guro skal på IKEA igjen i morgen, sammen med det, men da skal vel kanskje han handle og ikke du, men hvis Guro kjøper noe, så viser du det enten fram i vloggen, eller så blir det en ny innkjøpsvideo. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker den videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Trykk også liker hvis dere liker det nye håret våres, for vi har vært hos frisøren i dag, hos Sara på Nikita på Rygge Storsenter, og vi bare er strålende fornøyd. Heart eyes! Yes! Vi ses i morgen til en ny video, og en ny vlogg, som alltid. Så snakkes vi. Ha det!